Jeg heter Elisabeth og bor i Froland. Og jeg heter Rebecca og bor i Grimstad. Ja, så nå har vi sånn fotballkamp for oss kinfolka. Det er bare fra Kristiansand til Ålesund. Ja. Nå har vi fotballkamp, og i morgen skal vi ha volleyballturneringer og sånt. Og så skal vi ha litt konsert. Nå har Froland og Grimstad spilt mot Telemark og vunnet 3-0. Og så har Elverum og Oslo spilt mot hverandre. Og Elverum vant 2-0, tror jeg det var. Og nå holder Telemark og Hamar på å spille mot hverandre. Takk for oss, god sommer! Takk for oss og god sommer!